Hei så folkens, og velkommen til en ny video. Og i dag skal vi ha vår første video på, hva nå jeg skal si, skal jeg bare kalle oss Caramel Girls, som vi heter til nå. Vi har ikke fått noen tips enda, men nå er vi på en, ja, hva skal vi si, velkommen til vår nye kanal. Julie er ved siden av meg, og så nå skal, Julie har lagt en Kahoot, eller hva man kaller det. Hæ? Ja, uansett, en quiz da, om seg selv. Så skal jeg sjekke hvor mye jeg kan om henne. Så er det jo bare, let's go nå da. Ok, landet. Så må vi bare vente, tror jeg. Ok. Det er gøyest når jeg skal konkurrere med andre da, men det er jo bare oss her, så... da er det jo bare oss her. Så da blir det bare oss. Da har talt opp med start. Det er nok man ikke ifeller, for det gjorde de for fart. Ja, hun gjorde de veldig fort fart, så. Når har jeg bursdag, skal det stå der. Når har hun... seriøst! Hvordan... Jeg skal på den sammen. Åja. Neida. Ja, det er som vi trykker på next selv og greier. Når er hunden min født? 609, det er riktig. Woohoo! Next. Hva er favorittmaten min? Kebab, taco, fisk, pølser. Det er taco. Hvordan idrett gikk jeg på før? Hvilket år vi det fra? Fotball, bryting, skøyter, tur. Bryting er et taekwondo. Ja, bryting er mange bryting. Du må svare på den. Skøyter var... Fotball. Jeg vet jo ikke det, da! Ikke på tur med fotball, eller skjønner eller bryting. Du må svare noe. Ja! Jeg visste ikke at du hadde gått ut på tur, det! Hvor mange søsken? Altså søstre bare. Har jeg søsken bare? Du har... Skal jeg telle hundene? Nei, det er ikke søsken. Heidi, Silje, Lene. Ja! Ok. Hva er favorittfaget mitt? Engelsk, kunst og håndverk, norsk, gym. Nei. Kunst og håndverk. Alle sier jo gym, men Julie liker ikke gym, nei. Hva het den siste hesten jeg hadde? Er det ikke hammeren eller noe sånt da? Nei, kanutte? Telefonen til Julie ringte. Ok, neste da. Spiller jeg Minecraft? Telles iPad? Telles iPad? Kan jeg ikke ringe deg opp når vi filmer til YouTube, så jeg stopper midt i? Nei! Hallo, litt! Jeg så ikke at den var der. Hvem var det? Nei, ikke noe. Nei, hva var spørsmålet? Ja, nei! Har jeg hatt fisker? Du svarer der. Ja! Åh, har du hatt fisker? Ting. Det visste jeg faktisk ikke. Bruker jeg sminke hver dag på skolen? Ja. Ja, nei, vet ikke. Det var det jeg visste, sånn sær. Å bruke sykt mye sminke? Nei. Hallo. 7 riktig, 3 ikke riktig. Det er bra nok da, 5000 tonn. Jeg må si at jeg var god nå da.
Ja. Ja, uansett. Altså. Uansett, jeg vil bare si tusen takk for dere så på vår nyeste video på YouTube. Ja, det er vår første YouTube-kanal. Nei, YouTube-video på vår kanal da, så vi bare, ja, hva skal vi si? Og husk å legge inn en like og gjerne abonner. Hvis dere ikke har gjort det. Ha det!